Arbeiderpartiet har gitt en garanti til unge på gradert uføretrygd. Alle skal få jobb. Kommunene skal få plikt til å skaffe deg arbeid. Men nå viser tall fra NAV at Arbeiderpartiet sitt forslag bare vil omfatte 187 personer hvis det hadde blitt innført i år. Rigmor Aasrud, du sitter altså i arbeids- og sosialkomiteen for Arbeiderpartiet. Hadde det meint å komme med et forslag som nådde litt flere enn 187? Ja, det forslaget vi har kommet med er jo ikke, gjelder jo ikke de 187, for de har en gradert uføretrygd i dag. De er i arbeid, veldig mange av dem. Men det er også en økning på 5000 uføretrygde under 30 år de siste 4 årene. Det er 14000 uføretrygde under 30 år. 9000 av dem er under 26. Det er helt klart at der er det noen med restarbeidsevne som vi bør kunne få flere som har en gradert uføretrygd og jobber siden av. Og i tillegg men til forslaget deres går altså ut på å gi unge født etter 1990 på gradert uføretrygd et tilbud med en garanti om en jobb. Og så viser tallet at det er 187 Nei, stykker. Nei, det er et 187 som per i dag har gradert uføretrygd. Men når det er 9000 unge med uføretrygd i dag under 26 år, pluss 14000 stykker på arbeidsavklaringspenger, som etter hvert mange vil komme inn mot uføretrygd, så er jo disse vi skal rette innsatsen mot, ikke de som allerede er på gradert uføretrygd. Så Arbeiderpartiets forslag, der det står at dette forslaget skal gjelde for deg som er på gradert uføretrygd, det stemmer ikke helt det som står, det skal gjelde for deg som er på uføretrygd. Det er sånn at politikk, altså vi endrer jo situasjonen fra år til år. Hvis vi bare skulle ha fokus på dem som det akkurat gjaldt i dag, så ville det jo stemme det du sier. Problemet er jo at det er rent for få som har gradert uføretrygd i dag. Mange flere burde ha det. Jeg nekter å tro at det ikke er noe restarbeidsevne på de 9000 som i dag har uføretrygd, og det er i alle fall helt sikkert at mange av de som er på arbeidsavklaringspenger vil ha noe restarbeidsevne. Det er jo de som skal omfattes, og dette er en del av den reformen vi har overfor unge som faller utenfor. Henrik Asheim, stortingsrepresentant for Høyre. Det mener AP har oversolgt et veldig lite tiltak her. Ja, altså den retorikken man har brukt både på landsmøtet sitt og på andre utspill om hvilken enorm reform og nyhet dette skal være, og så avslørte NRK riktig i går. Altså hvis du bare lese hva dere faktisk går til valg på, hvem er det dette angår, så er det 187. Så sa partileder og statsministerkandidat Jonas Gahr Støre i går at han hadde forsket på egen hånd og kommet til at det var ca. 1000. Men sånn kan vi ikke holde på, fordi dette er en gruppe som jeg tror ikke trenger flere tomme garantier fra Arbeiderpartiet. Det har de fått i mange år. Anette Trettebergstuen, som i 2012 da satt i regjering, selv sa at ungdomsgarantien deres var egentlig bare symbolpolitikk. Det er sånn vi ikke kan holde på. Vi må ha tiltak som hjelper disse menneskene tilbake i arbeid og aktivitet, i stedet for å komme den type garantier. Vil det gjelde 1000, eller vil det gjelde 187? Jeg har bare lyst til å spørre Henrik Asheim. Tror du at de 9000 unge under 26 år i dag, pluss de 14000 som er på arbeidsavklaringspenger, tror du det ikke er noen av dem som har restarbeidsevne? Jo, selvfølgelig. Ja, og det er jo de vi skal gi en garanti om jobb jobb til. For det første, vi er også, ikke sant, vi har laget nå en ungdomssatsing som betyr at man kan både kombinere utdanning og arbeid, senket aldersgrensen på det. Vi har sagt at du skal kunne, hvis du får behandling, også kunne arbeide ved siden av som en del av den behandlingen. Det er mange tiltak vi er for. Men problemet er at den garantien du gir, som da vi ikke nå vet hvor mange er til, om det er litt under 200 mennesker, eller hvor mange det er snakk om, den garantien du gir er jo da en garantert midlertidig stilling i kommunen. Så det er jo et kjempedårlig tilbud. I stedet for å anerkjenne at dette er forskjellige mennesker med forskjellige behov, noen trenger utdanning, noen trenger ekstra oppfølging. Ditt løfte er at du skal få en midlertidig stilling i kommunen, og det er et kjempedårlig løfte. Og da har du ikke forstått hva vår reform dreier seg om. Tidlig innsats i skolen, mange flere som skal få tiltaksplasser gjennom løpet, men den aller siste stoppen før du går over i permanent hel uføretrygd skal være at du får et tilbud der du kan ha gradert uføretrygd, og du kan jobbe litt ved siden av. Jeg tror at hvis du først kommer over på 100% uføretrygd, ikke vært i jobb før, da er veien veldig
veldig langt tilbake til arbeidslivet. Hvis vi kan få noen av de som ellers ville gå inn på 100% uføretrygd til å jobbe litt ved siden av, så er jeg helt sikker på at det kan motivere flere til både komme tilbake i utdanning og ta jobb. Det er det den garantien vi gir, og jeg synes det er oppsiktsvekkende når Høyre har bidratt til at det har vært 5000 flere unge uføretrygde på 4 år, at man herser med en sånn reform der vi ser at... ikke herser med, men reagerer på, er at dere fyker rundt med nye garantier til en gruppe som har blitt lovet garantier fra dere i 20 år. Fordi det dere garanterer nå, det er som sagt en midlertidig stilling i kommunen, der vi sier at du må se hver enkelt bruker. Du kan vel kanskje bekrefte det da, at det dere faktisk garanterer til denne gruppen, det er en midlertidig stilling i offentlig sektor, stemmer det? Vi kan gjerne bruke også andre, for det finnes virkemidler i NAV-systemet med praksisplasser og så videre i privat næringsliv. Men hvis vi ikke klarer å finne, hvis vi ikke klarer å finne det i privat næringsliv, så vil kommunen gjøre det. Og jeg mener det er bedre at folk er noe i aktivitet gjennom et tiltak, et tilbud, et aktivitetstilbud, et arbeid i kommunen, eller at du kjører folk ut i 100% uføretrygd. Det synes jeg dere også skulle se mer på. Og så har jeg lyst til å si om de ungdomsskal... La oss bare svare på den, da. For ser du ikke at dette kan et tiltak som kanskje ikke vil gjelde så mange i utgangspunktet, men her har en stor gruppe, mange å ta. Ja, definitivt, og det er jo det vi nettopp gjør, både ved å si at du skal kunne kombinere utdanning og uføretrygd, kunne komme tilbake i arbeid ved siden av å få behandling og så videre. Og så bruker vi noe som heter lønnstilskudd, som egentlig betyr at bedriftene da tar en lavere risiko ved å for eksempel deltidsansette deg. Men det er både et tomt, stort løftet som egentlig angår veldig få mennesker, og et veldig dårlig garanti, fordi det betyr en jobb i offentlig sektor som er midlertidig og ikke ens faststilling. Ok, Henrik Asheim, Rigmor Aasrud, der må jeg avslutte. Takk for at dere kom til Politisk kvarter.